Vi trenger deg, deg og deg. Å fullføre en utdannelse har mange positive effekter. Større muligheter i arbeidsmarkedet, økt sjanse for å klare seg selv, bedre levekår og helse. Og for samfunnet utgjør frafall en kostnad på 5 milliarder kroner per årskull. Vi vet ikke hva fremtiden vil bringe, men vi vet at mange av fremtidens jobber ikke enda er skapt. Og du trenger alle som kan for å løse fremtidens utfordringer. Vi trenger deg. Vi trenger deg som skal redde miljøet, deg som skal bygge fremtidens hus, eller du som skal stå for de varme hendene, du som vil bli fremtidens bonde, og du som programmerer fremtidens melkerobot til bonden. Ja, og du som finner ut at det er andre måter å programmere på, og du som lager en dokumentar om det hele. Vi trenger deg. Les om utdanning, levekår og mye mer i kunnskapsgrunnlaget ditt og mitt Vestfold og Telemark.